du har liksom fjellet opp, og så har du slottet på toppen av fjellet dine, så det bygger så sykt opp der, liksom. Sykt, sykt. Men drit i det der Romania-greien, da. Nei, det nei men koselig. Romania og Albania, er ikke det liksom typ de litt sånn glemte brødrene til Italia? Jo. Jo? Det Man er kanskje verdt å sjekke ut. Du er ikke den første som sier det. Nei. Men jeg har ikke vært der. Jeg har heller ikke vært i Italia, da. Jeg en lite bereist mann, sånn sett. Men jeg hadde nok gått av en tur til Transylvania, gått fra gutt til mann. Absolutt. Ja. Det er mange som har sagt, at Transylvania har gjort det fra gutt til mann, ja. Ja, på både godt og vondt. På, ja. Mye på godt, og noe på vondt. Er vi klare, Roy? Yes. Ja, altså, vi er alltid klare, men nå er vi klare med god lyd også. Ja, bare ser du sitter sånn her. Nei, men jeg hadde ikke noe lyd på min egen mikrofon plutselig, så jeg måtte fikse det. Men nå har jeg det. Nice. Og da blir jo lytterne veldig lei seg, hvis de ser bakhodet mitt og ser at leppene ut ifra kjeven og headsetet, at det går litt sånn opp og ned, så skjønner jeg, oi, kanskje nå prater den, men så hører de ikke. Det er mange som har spurt meg, hvorfor har vi ikke et kamera på Roy? Nei, men jeg tenker at det kan vi ha som en sånn der... Siden vi har hatt så stor suksess på Patreon, at vi kan ha det som en sånn, hva skal jeg si, som en sånn greie til slutt, at hvis dere ser Roy, her, doner nennene til nennene, ja. Og så kjøper vi et Roy-cam. Hvis dere går på, dere som er på Patreon, alle dere har tilgang til Roy sitt kamera. Så alle episodene er Roy. Nå må ikke du love. Det er bare sur. Og for dere dødelige så er det face reveal på Roy på 10K-abonnenter. Ja, 10K. Ja, det er sånn de gjør. Det laver han sa nå, det er greia. Ja. Hallepodden. Først så vil jeg si tusen takk til Later Hater, Rimfrost og Black Diamond. Og så må vi en rolig shoutout fra Sia til Lucky Barber i Porsgrunn. Jeg ville sagt verdens beste barbershop. Dagens gjest, hør på det her. Denne unggutten fra Drammen har virkelig tatt Kunst-Norge med storm de siste årene. Under vingene til legenden Erik Næss Kristiansen har han virkelig blomstret og blitt en av de råeste talentene vi har sett på mange år. Ta vel imot Lavrans! Tusen hjertelig takk. Hvordan er livet? Du, livet er bra. Jeg tar helvete å si. Det også. Men akkurat nå er det jo bra, og her oppe i tårnet av Transylvania, som vi snakket om, det er helt nydelig her. Det her er tårnet i Transylvania. Oh yes. Det her er Draculas tårn. Nei, kos meg her. Jeg har jo ganske mange ting jeg har lyst til å prate om, da. Mm. Men vi må jo begynne med, litt soft, da. Mm. Hva er det gøyeste stedet du har reist? Gøyeste stedet jeg har reist. Ja. Siden du har ikke vært i Italia, ikke vært i Albania, ikke vært i Transylvania. Ja. Liertoppen. Liertoppen, ja. Ja. Ah, det er faen vel litt av et sted, ass. Bare du fliser opp på toppen der. Ja, på Bauhausen. På Bauhausen. Altså, jeg tar av meg hatten hver gang jeg drar inn på Bauhausen der. Det er litt av et utvalg, altså. Ja, det er litt. Fader. Nei, beste slash råeste stedet jeg har reist. Nei, hva kan det ha vært, da? Det er jo ganske rått nede i det fortet ditt i Larvik der. Det har blitt noen bra kvelder der. Ja, ja. Men, nei, beste så langt, det må vel ha vært... Ja, dama var faktisk en tur til Menton i Sør-Frankrike. Oh, det er dama min favorittby i kanskje Europa, liksom. Seriøst? Ja, ja, ja. Fordi at det er så koselig. Veldig, veldig koselig sted, ass. Og underrated sted også. Og så kan du bare ta en liten gåtur, så er du i Italia. Det er nettopp det, men den lille gåturen der, det er den største skammen jeg har vært borte. Hva heter det der Ville Maglia? Den der grensehandel-greia? Vi tok en liten togtur der, det er jo farget av et dårlig vær også. Mm. Men jeg skulle liksom gå rundt til byen, kanskje spise litt pasta, ta litt is, du vet. Ikke sant? Men det var jo fullt av båtflyktninger, strødd rundt, alt det der de tar imot båtflyktningene som kommer til Italia. Ja, ja. Og sånn sett så var det bare et litt trist syn, for du fikk liksom den der fra det ferieparadiset i Menton der til realiteten rett i fleisen da, ja, ja. I Italia der. Men det er en av de villeste kontrastene jeg har vært borte, ass. Ja, ja. Men annet enn det, Menton, dritfint sted. Jævlig god is. Ja, helt konge. Ja, vet du faen, jeg synes jeg setter litt pris på de tingene der, eller litt sånn den der å kunne, for noen ganger så må du se hvordan virkeligheten egentlig er, sånn at du kan sette litt pris på at du, hvor bra du har det da. Men hva med deg? Hva er det sykeste stedet du har dratt til? Ja, jeg har vært overalt, det.
Vært overalt. Ja. Ja, vanskelig å finne inn. Nei, jeg kan finne 100, men folk gidder ikke å høre på det. Det har vært så mange ganger jeg har fortalt om alt det drittet som jeg holder på med. Okay. Det er... Hvilket reiselivsselskap ville du helst vært sponset av? Jeg kan si hvilket jeg ikke ville vært sponset av. Ja. Kilroy. Åh, det her begynner bra, altså. Det begynner bra. Ja, nei, jeg er enig. Jeg er enig. Men jeg har ikke så, jeg er jo gammel nok til å ha, burde ha hatt forhold til sånne reiseselskaper, men det er jo ikke så mye. Jeg ville vært sponset av, er det Suntrip, det heter det som er på selskapsreisen. Ja, ja, ja. Og ned til Peppes Bodega og smugle vin på, nei, sprit på vinflasker. Det er det. Ja, det er nydelig. Det her er for gammelt for deg, du vet ikke noe om det greiene her. Ja, nei, nå var, var jeg litt på dypt vann her, ja. Men... Ja, det er hyggelig å lære av de store gutta. Peppes Bodega på Granka, der på 70-tallet så kunne du kjøpe vinflasker, men det var ikke vin på det, det var sprit. Ja, så du skulle gå på de norske vinkvotene i stedet for på spritkvota. Ja, ok. Ja, men ute på dypt vann, vi kan ta fram flyktningbåten fra Italia og kruse inn i mentoen. Hørte du den? Syk transition. Ja, det er for sykt. Det er for sykt også. Ja, ja. Ja. Nei, det er... Roy er ikke for gammel til å bli cancelled. Nei, det er han ikke. Er det, dere to kan bli cancelled i dag. Jeg orker ikke å bli cancelled. Jeg har blitt så alt for gammel for å bli cancelled. Så det får dere stå og surre med. Og det, dessuten så hadde vi live podcast på TikTok i går. Jeg vet det var en del av dere som følte med. Og der var det også muligheter for å bli cancelled. De gutta er jo... Ja, de er frilynte, de. De sier det som det er det, ja. De gønne er på, men det gikk bra det. Ja, men hva dere hadde på livene? Vi hadde Dr. Botox og Sterketeam. Sterketeam og Botox, det er en farlig kombinasjon. Og så med ISO der, det er jo de tre store. Farlig, ja. De tre store, ja. Ja, for meg. Det er lenge siden jeg har vært så liten i en trio som det var i går. Men ja, det er morsomt å gjøre live. Det tror jeg vi kommer til å gjøre mer, kanskje. Live på TikTok. Det blir litt sånn spennende edge på det, da. Ja, det er jo det samme som det her, bare at det er live, og så kan folk sende inn litt spørsmål og sånn. Roy er jo helt rå på dataen, så han sitter og modererer oss, som det heter, og så sier han sånn, «Ei, nå spør Marius Lindbekk om ditt og datten», og så kan vi svare på det, ikke sant? Så det blir jo akkurat sånn som det vi gjør nå, bare at vi får noen ting inn fra siden hele tiden. Og du kan ikke klippe når du sier noe tett, da, eller når jeg sier noe tett. Nei, det er nettopp det. Så da er det bare ute på internett for alltid, liksom. Da er det for sent å gjøre noe med det. Nå som vi hadde en liten sånn øving der, hvor vi hadde med Big Daddy Karsten, kjære til Karsten forresten, hvor jeg tror han var veldig nær å spoile noen TV-greier som ikke... Han kom med en sånn halvklipp der. Ja. Så, ja, det er livsfarlig, det der live-greiene. Men hvordan går det med Karsten om dagen? Er det noe liv inn? Ja, han er superaktuell med en TV-serie som heter Purk. Som heter Purk, stemmer, ja. Som er med fader meg litt av et stjernegalleri, da, med masse kjendiser og moro. Hvor han da spiller kjeltring sammen med han og Lars Berrum. Ja, Lars Berrum. Ja, jeg synes det var noe kjent når du nevnte Purk, ja. Men jeg hørte jo det på podden deres, at Lars Berrum, som var komiker, skulle inn og steppe inn som skuespiller, så er det dritfett. Ja da. Men fader, nå som vi er inne i humor, rap og kunst, sier ikke Tøyen Holding i en låt at kunst er kapital? Jo. Jo. Og det er jo litt inn i landskapet der vi er nå. Føler du det, at din kunst er kapital? Åh, det var igjen en veldig smooth transition der, Roy. Ja, på et vis. Man har jo en form for markedsverdi da, på kunsten sin, og det blir jo, ja, det er jo et verk, et produkt om du vil, da, som man skaper som også har en verdi. Så jeg vil jo absolutt si at sånn sett så er det jo en økonomisk kapital, men man kan jo også snakke om kulturell kapital, ikke sant? At man skjer av til Marstein, ja, ja. Men at man rett og slett bygger seg opp en kulturell kapital og assosiasjoner da, gjennom kunsten. Så absolutt. Hva er ditt sånn top of your mind drømmehjem som du kan ha din kunst hengende i? Åh. Vet du hva? Det er et veldig sånn godt spørsmål, for jeg tror du har lyst til å liksom fremprovisere liksom noen sånne der syke navn, og har hatt et dritsvært et på soverommet til 50 Cent, liksom. Men det kjedelige svaret er egentlig at det er, og det har jeg opplevd veldig mange ganger da, at det er, hvis
jeg er jo opptatt av at selvfølgelig kunsten min skal ha en mottaker, selv om jeg først og fremst gjør det for min egen del. Men det å kunne ha kunsten i et hjem til mennesker som virkelig bryr seg om det kunstverket, at du føler at det du har brukt mange, mange timer på er i gode hender, samtidig som at det virkelig tilføyer og gir eierne, eller de nye eierne, noe form for energi eller assosiasjoner eller glede eller noe som er relaterbart, da, så er det rett og slett drømmehjemmet å ha kunsten i. Så det er jo litt sånn der, sikkert veldig politisk korrekt svar, men det er virkelig noe som vekker noe her inne, da. Jeg synes det var et fint svar, ja. Jeg synes det var et jævla skjønt svar. For jeg ville jo ha svart i soverommet til 50 cent. Ja, ikke sant? Så gjerne klart jeg ville svart det. Ja, jeg har hatt et på 3 meter der, og det blir bra stemning der da. Men ja, det er fint det da. Har du, når du begynte å male, hadde du liksom den tanken at du ville ha det ut til folk? Mm. At du ville at alle skulle se det her? Det er et godt spørsmål, for det kom egentlig veldig sånn etter hvert. Jeg startet jo med kunsten litt sånn, altså kort fortalt da, så har jeg jo nevnt det før, at jeg sleit mye med angst og var veldig urolig opp gjennom ungdomsåret og oppveksten. Spilt masse fotball, og egentlig brukt hele livet mitt på fotball frem til 4 år siden. Det som er problemet. Ja, ikke sant? Hva er det man sier? Er det det der, la alkoholen ta det før idretten gjør det? Ja, det stemmer nok, ja. Men jeg drevet masse med fotball, men så sluttet jeg på det litt på bakgrunn av min dårlige mentale helse. Det åpnet seg et hav av fritid, og i tillegg så ble jeg liksom rådet litt da, til å starte med noe håndarbeid, eller bare for å på en måte komme litt i flytsonen igjen. Og var det fordi at du ble for mye press på fotballen? Både og. Det var mye press, og det var mye ting generelt fra kanskje det miljøet jeg vanka i, men også det å være ungdom. Så ble det en sånn der, nesten en overdose av de samlede, hva skal jeg si, de samlede impulsene da, som rett og slett gjorde at jeg måtte ta et skritt tilbake da. Så fant jeg kunsten litt etter hvert, som at det ble på en måte, jeg ble rådet faktisk av psykiateren pratet med da, at håndarbeid kunne være en fin måte å liksom komme i flytsonen på og samle tankene og følelsene sine litt da, bare å holde på med noe, som jeg absolutt fant mye glede i. Og så rett og slett så, etter hvert som det hjalp veldig, og interessen min også utviklet seg da, for håndarbeid og kunst og maleri da, nå i senere tid, så ble jeg mer bevisst på at her har jeg lyst til å nå ut med noe, at jeg har noe viktig jeg har lyst til å fortelle. Mm. Men i starten var det ikke noe på en måte stor ambisjon om å bli kunstner, det var rett og slett for at jeg skulle ha det bra da. Mm. Men ting har jo utviklet seg litt da. Jeg føler at det er en styrke med din kunst, for jeg føler at det er mange kunstnere som liksom lager ting som bare er fett. Mm. Men jeg føler at du er sånn, du er han fyren som lager ting som har en betydning da. Det her kunstverket er, det her er betydningen bak det, og det her er betydningen bak det på en måte. Mm. Ja, det er jo veldig hyggelig at du sier. Ja, ja. Og det er nok litt sånn både og. Jeg har jo et ganske bredt uttrykk, og noe lager jeg jo også rett for at det skal se kult ut, ha gode farger med mye energi, spille mye på humor og til dels overfladiske ting, men også mye bilder som spiller mer på det følsomme, enten det harmoniske og melankolske, men også det litt mer intense, da, litt utifra kanskje den angsten og desperasjonen jeg kjente litt på tidligere. Men jeg har ofte et bevisst forhold til verken jeg skaper, og litt hva jeg ønsker å formidle med dem. Ja, ja. Mm. Noe av det kuleste jeg har sett en kunstner gjøre noensinne, når ikke at jeg liksom følger alle kunstnere og vet alt som rører seg i hele verden, men de videoene du hadde, liksom en liten videoserie på liksom bak bildene, det synes jeg som en spectator var utrolig verdifullt, som jeg liksom følte at, shit, nå blir jeg litt bedre kjent med deg, på en måte, og bedre kjent med kunsten din, og det gjorde meg mer interessert, så kudos til den prosjektet, eller hva jeg skal kalle det. Ja, tusen hjertelig takk. Jeg har jo, og det er veldig koselig å høre, at du på en måte følte at du fikk noe ut av det, og ble litt mer kjent med uttrykket mitt, og det er jo noe jeg tror mange kanskje føler med kunst, da, at det er et
et ukjent farvann eller tematikk som man ikke helt vet hvordan du skal begynne å berøre, da. Mm. At det er litt sånn der, det kommer inn et galleri, og du vet ikke helt om du kanskje kan, for noen gallerier er jo veldig stive, og man går kanskje litt med høye skuldre, og vet ikke helt om du kan spørre hva prisen på det bildet er, eller hva kunstneren heter, ikke sant? Men jeg tror det er viktig å kunne, hva skal jeg si, med, å endre litt på det, da. Men også at for meg som person også, så jeg vil jo si at jeg er ganske jordnær, og ikke så høy på meg selv. Så for meg er det viktig å kunne dra kunsten litt på et nivå hvor man kan kommunisere med folk som ikke nødvendigvis er de største kunstsamlerne også, da. Mm. Nei, det, og da har jo de videoene og på en måte sosiale medier har jo vært noe som har hjulpet meg litt opp og frem da, på relativt kort tid, selv om jeg som jobber med det hver dag føler jo at det har gått i et jevnt og trutt tempo på en måte, men nei, det er kult å høre. Jeg skal ta det videre sammen med annen filmskaperen jeg jobber med. Gjør det. Mm. Gjør det. For du ser jo, det er mye kunst som jeg tenker liksom, jeg kan se, jeg kan være på et galleri og så kan jeg se noe kunst, så kan jeg tenke sånn, hva faen er det her for noe? Mm. Og så kan jeg høre hva historien bak er for noe, og hva liksom den betydningen er, og hvorfor det er sånn, så kan jeg tenke sånn, det er det smarteste jeg har hørt noen gang, liksom. Det her er dritsmart. Mm. Og så hele liksom historien bak, eller hva som skal formidles, det kan jo liksom skifte det fra at du liksom bare, hva faen er det her, til dritfett. Mm. Sånn som den ullgenseren som Erik hadde i galleriet, ikke sant? Ja, riktig. Tosca-genseren, eller? Tosca-genseren. Ja, ja. Som er jo bare en relativt fæl ullgenser. Ja. Men, når du får den i et glassmonter, med en liten plakk nedafor, som er signert av David Tosca, og med et lite bilde av David Tosca under rettsaken inni der, så skjønner man at dette her er en del av liksom, norsk true crime-historie, på en måte. Ja, ja, ja. Nei, men absolutt. Og det er jo på en måte den der, jeg er også veldig opptatt av at det er jo også et sted der når du skal presentere kunst også, at ja, man skal formidle det og fortelle om ønskelig, men man skal jo også la folk tolke selv og kjenne litt på hva er det dette her betyr for meg, eller vekker hos meg, da. Mm. Kontra at man bare plasserer en eller annen fasit midt i trynet, for det er jo ikke noen fasit. Mm. Men det er jo absolutt veldig, det er noe som kan gjøre at brikkene faller litt på plass hos folk, da. Mm. Når de ser den kunsten, når de også får vite litt av bakgrunnen, ja, og kunstneren og historien man ønsker å vise frem. Ja, for man kan dra det for langt også, så blir det sånn som den der Jackson Pollock-historien, hvor at det er som han som gjør så drippekunst på 50-tall, ja, eller hva det er, for så er det en liten prikk der, ikke sant? Mm, mm. Som bare skiller seg ut fra alt annet, for den er en helt annen farge, og så er jo liksom da kunstkritikerne er sånn, ja, men det er jo han som føler seg distansert fra verden, og ja, så spør han, og han bare, nei, han bare et annet bilde, og så bare griser han bort på det forrige bildet. Mm. Så det var ikke noe, det er ikke noe historie der i det hele tatt. Nei, det er noe med det. Pass på ikke å ødelegge den der historien. Ja. Du må holde helt kjeft, og så må du la folk... Nei, det er nettopp det. Du må være litt imellom, da. Man må jo ha liksom, la det være litt rom for tolkning til folk også, på en måte, da. Mm, mm, absolutt. Det er vanskelig i kunstverden også. Ja, det er rart, og det er jo så subjektivt at det er ikke alle som nødvendigvis er interessert i å høre heller. Og noen synes det er helt konge. Men en sånn, eller sånn der, hva skal jeg si, ja? Kanskje ignorant av meg og mene på sett og vis, men jeg føler at mange ting har jeg blitt tvunget til gjennom skolesystemet, og på en måte fått et litt kjipt og negativt forhold til. Jeg har sett jævlig mye dårlig teater, og jeg er utdannet teatermenneske, så jeg kan på en måte si det også. Jeg har sett jævlig mye dårlig teater, lest jævlig mange dårlige bøker, og sett mye dårlig, eller kjedelig kunst da, som ikke har inspirert meg. Mm. Som gjør at man kanskje i voksen alder tenker at, det kunstgreiene er ikke noe for meg. Mm. Men så er jeg såpass... Det er for gamlingene, det. Ikke sant? Men så er jeg såpass heldig at jeg har så mange liksom, kunstvenner rundt meg, altså liksom Erik og Flyte og liksom alle de menneskene der. Så jeg har fått på en måte i voksen alder liksom fått et forhold til kunst som jeg faktisk liker, og som gir meg noe. Og det er liksom oppfordringen da, til de som lytter eller ser på, at liksom sjekk ut kunst hvis du tror du ikke synes kunst er fett. Ja. Sjekk ut andre uttrykk enn det som er på Nasjonalgalleriet på en måte. Ja, absolutt. Det kan vi absolutt gjøre kort og presist. Hvis du synes kunst er dritkjedelig, sjekk ut Broslo, sjekk ut Steinar Kaspari, sjekk ut Lavrans, Erik Næss Kristiansen, Mikael Noguchi,
Hva heter den nye sjappa til, til Sandefjord? Five Studios. Studio, ja. Men de skriver med et femtall, så det er fem studio. Ja, riktig, riktig. Og Skirt Art, sjekket den. Skirt, skirt. Neida, det er, nå lever vi i en verden hvor at det er, og det her er jo bare gamle legender som har på en måte fått en supersuksess, sånn som på en måte du har gjort også da. Men de har jo bare holdt på i 15-20 år lenger enn deg, og bare kriget, og så har på en måte suksessen kommet nå da. Men jeg må stille deg spørsmål som jeg har fått innsett fra en lytter. Ok, ok. Hei, Labrans. Jeg lurer på hvem dine influenser er. Hvem er det som har inspirert deg? Hvem var det som fikk deg til å starte med det du holder på med i dag? Fortell gjerne. Utdyp. Tusen, tusen takk, Mikael, for, for et nydelig innsendingsspørsmål. Shoutout til Mikael. Shoutout til Mikael. Han vi nevnte litt i stad også. Ja, ja. En utrolig fin fyr, og en kunstner som jeg tror mange hadde likt. Han er jo, jeg vil si at han er veldig kjent i hiphop-kulturen, og de gutta vi vanker rundt, men jeg tror han fortsatt er en litt sånn hidden gem på kunstfronten. Han er rolig og balansert figur, vet du? Absolutt, så sjekk ut Mikael. Ja, ja. Nei, jeg vil si at den, hva skal jeg si, kunstnere som har inspirert meg da, og er innflytelsesrike på meg, er jo mye av de jeg omgås med. Som for eksempel Erik og Mikael som sendte inn spørsmål nå. Både fordi jeg synes de har et rått uttrykk, og er veldig... Jeg respekterer veldig måten de har gått frem med kunsten sin og etablert de uttrykkene, men også på grunn av personlighetene deres, da, og hvordan vi også har diskutert både kunst og personlige greier sammen, og rett og slett den fine energien man har og jargongen. Da. Så det er mye som inspirerer meg, og spesielt sånn, også når jeg er hjemme med famen, liksom. Og det er god stemning, og vi spiser noe god mat, og alle har det bra, så er det en energi som på en måte... Jeg samler veldig opp i mine kreative batterier, for eksempel. Da. Så det er ofte liksom bare det at det er en god jargong og god energi og fine mennesker rundt meg, det er liksom det som inspirerer meg mest. Da. Men jeg har jo også mange store liksom, kunstnere jeg ser opp til, som for eksempel Picasso, da, som man kan kanskje kjenne litt igjen på fargebruken min og litt i det nesten kubistiske formspråket mitt. Men jeg synes også røffheten til både Basquiat og Bjarne Melgaard er også utrolig kult å se hvordan de har liksom bygd opp en brand. Og faktisk også en kunstner som det er mange som kjenner til han, men Sebastian Helling, han er jo gammel graffiti writer også, men som jeg ble litt sånn kjent med kunsten hans gjennom Erik, og han synes jeg også har liksom gjort en utrolig kul greie med å bygge opp et uttrykk over mange, mange, mange år, og vært tro til det han startet med. Mm. Så du kan liksom se i verkene hans helt fra begynnelsen før han kom inn på Kunstakademiet til nå 30 år senere, at det er en tydelig rød tråd. Det er jo noe jeg også har lyst til å få til med kunsten min også. At man, og det, der føler jeg meg heldig, at jeg har funnet mitt uttrykk ganske tidlig, selv om det vil være i utvikling, men at man kan kanskje kunne se en rød tråd da, ja, ja. Når jeg blir gammel en dag også. Det er en steike for et bra svar. Ja, det er et jævlig langt svar. Jeg sporet jo innom mye rart der. Ja, men nei, jeg blir jo gira da. Du har jo trykket på riktig knapp. Når det blir sånn prat om kunst og uttrykk og sånn, så går den kjeften her av seg selv. Men det, er jo, det virker som at du er veldig opptatt av den følelsen bak det. Mm. Og formidlingen bak det, kanskje mer. For det er jo... Når man ser på Basquiat, og man ser på Bjarne Melgaard, så er jo det to figurer som formidler veldig mye følelse, hvor at det er nesten sånn at, jeg vil ikke si kvaliteten på det, men liksom i en tid, kanskje i hvert fall for Basquiat sitt tilfelle, da, i en tid hvor at det skal være, klarer du å male et hus fotrealistisk på en måte, riktig. Så er det jo, så kan man lempe alt det,
Fordi at det man har å formidle er så mye viktigere mm. enn at man skal gjøre det her på den nøyaktige skolemåten, på en måte. Mm. Og Bjarne Melgaard også er jo en sånn type som har... jeg lurer på om ikke han fikk noen bilder fast i tollet, for at tyskerne nekta å tolle det inn som kunst, for at de mente at det her kan jo ikke være kunst det. Mm. Så de ville ikke la han slippe momsen, ikke sant? Mm. Så det er jo figurer som på en måte, det de vil formidle, den følelsen, det er det viktigste. Mm. Og også når du sier liksom, det å være med familien din, og det å være med liksom, de gutta i Drammen og sånn, mm. det er liksom der du får energien, og det er der du får inspirasjonen fra og sånn. Så det virker som om det er veldig sånn følelses... Absolutt. Det er det som liksom fyrer toget på en måte. Nei, men 100% jeg er et følelsesmenneske liksom. Og, ja, ja. Og det er jo, jeg vil jo si at det er når jeg har det best personlig også, at jeg faktisk lager den beste kunsten. Jeg vet jo at mange har jo på en måte, mange mesterverk er skapt under en enorm depresjon, eller at man har vært ruset og veldig langt nede. Men for meg føler jeg at jeg jobber best når jeg har det bra, og mm. føler at jeg er på et trygt og stabilt sted. Så for meg er det også veldig viktig med mye rutine da, i min hverdag, både for å selvfølgelig skape best mulig kunst, men også det å kunne få til alle de prosjektene jeg har gående også. Det er hyggelig å høre da, for at som du sier, jeg føler at veldig mange kunstnersjeler, både i musikk og skriftspråk og kunst og alt egentlig, er veldig sånn nei, det skal ha det mest jævlig, for da blir det jævlig bra kunst. Ja, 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 selvfølgelig. Være en real purist liksom da. Ja, men du ser jo, det som skjer da, er at de kunstnerne som sier sånn, de har jo vært superdeprimerte, men de lager jo ikke noe kunst da. De lager kunstnerne sånn, hurt, der igjen. Ikke sant? Ikke helt oppe på toppen, men de ting må jo gå ganske mye bedre, for du på en måte har energien å drive til, og ha noe mening med livet. Mm. Så det er ingen som lager når du er helt på bånd av suppa, ingen som lager noe da. Det er jo bare en sånn der, man romantiserer det der kunstnerlivet, og alt det der, den lidelsen og det greiene der. Mm. Nei, men selvfølgelig summen av erfaringene da, for å være helt med, og det tror jeg er jo vanlig å kjenne på som menneske. Og summen av de erfaringene man har med det og andre ting rundt det å være menneske da, tror jeg absolutt spiller godt inn i kreativiteten og evnen til å skildre mye forskjellig da. Ja, ja. Mm. Du har jo gjort mye sånn, jeg føler at det du gjør kanskje flyter litt, det er sånn flytende område mellom kunst, og at du prøver liksom formidle mye sånn psykisk helse ting da, samtidig på en måte. Mm. Hvorfor har du følt at det har vært så viktig? Nei, det er jo litt sånn, som jeg snakket om i stad, at min inngang til kunsten var jo litt gjennom det at jeg trengte å på en måte bearbeide litt de tankene og følelsene jeg sleit med på den tida. Og jeg har vært ganske langt nede. Og nå som jeg føler at jeg har hodet godt over vann, da, og nå også at det har gått veldig bra med kunsten, og jeg har fått til mye av det jeg har hatt lyst til å få til siste året, så føler jeg liksom at det er på sin plass da, at jeg gjør litt veldedighetsauksjoner og sånne ting. Og det står jo veldig mitt hjerte nær også, at man på en måte kan gå den, holdt på å si, fulle sirkelen da, fra å på en måte ha vært ganske langt nede til å kunne bidra til at andre skal få det bedre da. Mm. For man må redde seg selv før du kan redde noen andre. 100%. Men jeg føler at jeg har overskudd, og jeg har mulighet da, til å prøve å ta litt mer ansvar enn bare for meg selv nå. Mm. Mm. Så, men igjen da, det er også, altså det å være kunstner er jo også et nok så liksom egoistisk yrke også på en måte, at du er jo mye inne i ditt eget hode og lager ting. Det er det ting. Jeg har å si, hør på meg. Yes, absolutt. Ja, ja. Men da er jo det når du kan på en måte, sett at du samler inn penger da, til Mental Helse og Ungdom, som jeg har gjort et par ganger, og deltar og bruker sin stemme og sin kunst til å gjøre noe bra for andre også. Og det føler jeg at ja, blir et påfyll med mening, rett og slett, da, hvis man har gått en god stund inni sitt eget hode. Ja.
For det ser jo ganske bra til det her samarbeidet som du har med Maud Angelica. Ja, riktig. Hva er det, hvordan skjedde det samarbeidet? Og så litt kort hva det er for noe. Ja, kort fortalt så er jeg og Maud, vi er jo gode venner og nå kollegaer også, gjennom kunsten. Og vi ble kjent på en gruppeutstilling på Ås Kulturhus for et par år siden, hvor vi da fant en god tone, og vi visste jo begge hvor vi kom fra. Hun har mistet faren sin og slitt med sin mentale helse opp gjennom årene, og jeg også har jo min bakgrunn der. Så vi gikk sammen og gjorde et veldedighetsprosjekt, hvor vi lagde to collab-malerier og auksjonerte de på Fine Art i fjor, og samlet inn en ganske grei slant da, til mental helse og ungdom. Så er jo på en måte både det der økonomiske bidraget som selvfølgelig hjelper, men også det å liksom prøve å skape bevissthet rundt tematikken, og det å tørre å prate om det, uten at det blir syting, liksom. Mm. Mm. Jeg føler i hvert fall at kidsa nå er mye flinkere til å snakke om sånne her ting, da. Mm. Fordi når jeg vokste opp, så var det jo liksom, mental helse eksisterte jo ikke. Det var jo ikke noe. Det var jo ingen som, altså det var noen som var steingerne, og så var det noen som var umulig, og så var resten bare vanlig. Mm. Og så nå føler jeg det er sånn, alle har et forhold til mental helse på en eller annen måte. Mm. Det er ikke sånn at det er liksom ingen som går helt fri. Mm. Man er toucher innom det på en eller annen måte, eller det er alltid noe problematikk i nær familie eller hva enn. Mm. Så jeg synes det er dritfint at det liksom, du tør å gjøre det, og liksom, og fronte det på en måte. For en ting er jo å stå i det bak lukkede dører på en måte. En annen ting er jo å stå i det og skulle liksom si sånn, jeg velger å snakke om det, fordi jeg vet det er mange andre som også står i det, og så videre. Mm. Så det må jeg si, det har jeg alltid hatt veldig sansen for med deg, da, at du er litt sånn uredd i den kunsten, da. Det synes jeg er dritbra. Tusen takk, tusen takk. Men med hun Maud Angelica, har dere noen fremtidige planer også? Du, vi har jo litt prosjekt på gang, og nå 20. april så blir det en svær duo-utstilling med meg og hun på et galleri som heter Solli Bruk i Sarpsborg. Så den er vi jo i gang med å jobbe mot nå i studio, og egentlig jobbet med siste halvåret. Så det blir jo definitivt kanskje det største jeg har. Ja, den største utstillingen jeg kommer til å ha på en god stund. Og ja, er det skummelt? Ja, det er ganske skummelt, fordi det er, man, ikke sant, som, man, når du jobber mot en ting så lenge, da, så skaper du deg også en litt sånn fallhøyde også, litt sånn skummel fallhøyde. Og så er det jo lett, hvis du har jobbet med noe og hatt det litt sånn halvveis hemmelig også, så kan man jo fort gå inn i et litt sånn rart ekkokammer, da, hvor du rett og slett kan bli litt usikker på om det du lager er det du føler for at skal ut eller ikke. Men nei da, jeg gleder meg veldig, og Maud har vært herlig å jobbe med. Bra, skikkelig bra jente. Ja. Mm. Hvordan bouncer du de her ideene når du lager ting? Hvordan vet du at du er liksom inne på det rette sporet du har lyst til å være på? Nei, det er et godt spørsmål. Noen ganger så er det jo veldig fra at du maler intuitivt, og man på en måte go with the flow og kjenner på det underveis, da, og hva som føles riktig utifra magefølelsen. Men veldig mye av maleriene mine er ofte basert på en skisse jeg har laget enten jeg har vært ute og reist, eller ikke nødvendigvis vært i studio, men heller fått mye nye impulser. Laget en skisse, og så har jeg på en måte ofte vært ganske tro til fargepalettene mine. Så det er ofte at jeg har nesten et slags fast mønster på hvordan jeg ønsker å fargelegge, og hvilke farger jeg ønsker å bruke. Så sånn sett så er det mange bilder som er litt sånn transportetappe, basert på en skisse som jeg på en måte vet blir bra, da. Mm. For jeg har gjort mye av i den kolleksjonen før. Men så er det noen bilder som man, hva skal jeg si, eksperimenterer veldig med, og er mye mer intuitive. Og hvor man da rett og slett må smake seg frem, og
Det hender ofte at jeg må male over noen bilder et par-tre ganger før jeg blir fornøyd. Ja, ja. Og spesielt sånn som nå med samarbeidet med Maud også, hvor det er to helt forskjellige kunstnersjeler og personer også som skal samarbeide sammen på de kunstformene vi jobber innenfor, og det er, blir det ikke bare bare det. Blir det masse krangling og sånn i studio, eller? Nei, ja, det blir lite krangling. Ja. Men det er jo der at man må spare ideene på en ok måte, og det er ikke alltid man er enig, og prøve å inngå kompromisser som fremmer begges uttrykk best mulig, da. For det vil jo være noen ting som kanskje hun tenker sånn, ja, jeg vil at det skal gå i denne retningen, for her har jeg mine styrker. Mm. Og så vil du si sånn, ja, men det hadde vært fett hvis du gikk den her, for da kan du vite at du har trygg på en måte. Selvfølgelig. Og det er jo når man har to stykker som er litt utrygge, at det begynner å bli spennende på en måte. Absolutt. Og jeg tenker jo at det er også på de måtene man kanskje også kan utvikle seg mest mulig også, kunstnerisk, ja. Men også medmenneskelig da, med det å faktisk samarbeide på den måten. For kunst er jo noe som... Ja, står mange kunstneres hjerte nær, da. Og det er egentlig et litt sånn sårbart tema man liksom skal drive og pirke bort i andres kunst på den måten med. Men det har funket veldig fint, det, altså. Og ja, for det er, faen meg, det er jo litt sånn vanskelig. For det som du lager, da, som er så personlig, og så skal jo publikum komme inn også, og si sånn, ja, det var fett. Jeg likte ikke det. Mm. Og liksom bare sånn bedømme liksom sånn mange, mange arbeidstimer, og liksom ideer, og liksom noe som du liksom føler du har nailet skikkelig, og skal noen på bare 3 sekunder bare, nei, vet ikke. Mm. Eller, ja, dritbra. Nei, men selvfølgelig, det blir jo en sånn der, det blir jo veldig hardt da, når man har jobbet med noe lenge, og en utstilling man ønsker å vise, og føler at liksom, her har jeg virkelig, virkelig fått inn noe bra da, og så får man en avvisning, og det er... Men er du trygg nok i deg selv til at du liksom takler sånne ting? Ja, det er jeg. Eller lar du gå inn på det? Nei, da, jeg takler det ganske bra, og jeg vet at det er en del av leken, ikke sant? For det betyr jo bare at akkurat det bildet er ikke for de. Yes, det er noe med det. Det er jo subjektivt, og det er ikke sånn at jeg tror at det... Jeg er jo ikke på noe sånt ultrakommersielt nivå med kunsten min heller, så det er jo ikke noe jeg lager for at alle skal like det. Du selger jo ganske mye, da, så du er jo inne på et eller annet her. Ja, jeg har nok noen fellesnevnere i kunsten min mange liker, men jeg har jo også et forholdsvis sært uttrykk også, som ikke er ment for alle, og så selvfølgelig når... Det er en del av leken når man møter på avvisninger, eller møter på folk som ikke er så fan av det du lager. Men ris våre ris på en måte. Man må bare prøve å forholde seg til de folkene man liker, og den kunsten man liker. Og man kan ikke please alle, dessverre. Nydelig sagt. Det er dagens leveregel for livet. Du kan ikke please alle. Det er det. Sånn er det bare. Vi skal snurre videre til vårt første faste segment, Roy. Ja. Det her er jeg måtte bare skrive ned noen t-skjortebestillinger, skjønner du, for det renner inn nå. Hør her da, det første faste segmentet vi har i dag er et segment som jeg har likt å kalle gå inn på oslosuger.no og kjøp deg en t-skjorte. Yes. Okay. Og hvis du ikke har gjort det enda, ta pause podcasten i 20 sekunder og kjøp deg en t-skjorte. Dagens andre faste segment er ser du, jeg later som jeg leser her. Jeg har ikke skrivet det her. Dagens andre faste segment er fortell om en gang du holdt på å dø. Bro, jeg holdt på å dø. Er det isoboden? Jeg er isoboden. Fortell om en gang som du holdt på å dø. Har du holdt på å dø, Leverans? Jeg har egentlig levd et ganske så... Et liv som ikke... Jeg har ikke vært på kanten av døden mange ganger. Nei. Det har jeg ikke. Men jeg har jo hatt litt sånn der... Litt sånn uheldige trafikkopplevelser og sånn da, hvor jeg har tenkt liksom at her var det nærme. Så, men jeg har ikke noen sånn der helt sinnssyke historie der. Ja. Jeg tror det er veldig sånn vanlig å holde nær døden opplevelser der. Men du er bare ung gutten, vet du? Ja. Skal i hvert fall prøve å holde en til 30. Det må vi satse på. Ja, det går fint. Jeg kan ta en kjappe ned da, siden det sitter trafikker her, og jeg har jo nylig vært i Transylvania, så jeg har jo en Lada i kammeret. Jeg er fra Transylvania. når jeg skulle ned fra slottet til Dracula, også til togstasjon, så bare tok vi en random taxi. Og han taxisjåføren, for det første,
Jeg tror han hadde tatt narkotika. Oi. Ganske sikker på at han hadde tatt narkotika. Ja, ja, ja. Fordi det var ganske kaldt, og han, det rant svettet han. Og han pratet, og svettet, og tørket svettet, og pratet. Og han mente at vi ikke burde dra til togstasjonen, som var det vi skulle til, for jeg hadde bestilt togbilletter tilbake til byen. Han mente at han heller skulle kjøre oss til et annet slott. Okay. Siden vi tross alt var der for å se på slott, og så sa jeg, vi er ikke her for å se på slott, vi er her for å se på det ene slottet, og alle andre slott er ikke noe interessant. Nei, han ville kjøre oss til et annet slott da, så jeg, nei, bare kjøre oss til togstasjon. Men, kanskje han heller skulle kjøre oss til en annen togstasjon? Ja. Enn den togstasjonen. Og så, nei, ikke gjør det. Og så, nei, jeg bare ikke da. Men ja, kanskje skulle kjøre til en annen togstasjon likevel. Og kanskje det hadde vært spennende å sette en annen by, kanskje. Og han holdt på å chattere. Altså, han ville ikke at vi skulle kjøre bare den strekningen ned til en togstasjon. Ja. Han ville at vi absolutt skulle et annet sted. Og hva det andre stedet er, det vet jeg ikke. Men jeg begynte etter hvert å få dårlige følelser om dette her andre stedet. Og han fortsatte hele veien til togstasjonen og chattere om at vi skulle dra et annet sted. Og sånn, og jeg var sånn... Jeg har kjøpt togbilletter. Dessuten, du begynner å få dårlig tid. Du må gasa på. Ja. For vi har, der tog går om 15 minutter. Ja, ja, ja. Vi var liksom, ja, men da rekker vi kanskje, om vi skulle kjøre til det kjøpesenteret, så kunne, da kunne vi ta en kjapp kaffe på det kjøpesenteret, før vi da skulle ta det toget. Og han fortsatte å mase om det. Og her har jeg en følelse av at jeg unnslapp en sånn der hostel. Fy faen. At, her tror jeg det var nære på at det ble menneskesmugling og... Her var det et eller annet som holdt på å skje, som jeg ikke vet hva er. Hvor mange Pokémon-kort hadde du med deg da? Masse. Ja, Iso, hva skjer med det da? Ja? Med Pokémon-kortet? Jeg er på Pokémon-kjøret. Du er helt på nå? Ja. Ja, ja. Jeg er 100% på. Var det en sånn der greie du innbilte deg i Transylvania der? Nei, det var litt før Transylvania. Ja. Det er så lenge siden at... Men hvordan endte Transylvania-taxituren, lurer jeg på nå? Var det bare at du kom deg til togstasjonen ja, til slutt? Ja, vet du hva? Jeg tror faktisk til slutt så Henriette, kona mi, jeg tror hun ble lei til slutt. Og bare, vet du hva, her, nå orker jeg ikke mer av det der chatteringen din. Du må bare kjøre til det, og liksom bare, nå er det faen meg nok, liksom. Ja. Og så, ja, han bare kødda greier, altså, det var ikke, det var bare så, men det var liksom, han, det var ikke... Nei, det var en sånn halvsketsje, ja. Det, ja, det var liksom, men det var ikke noe logikk i det, på en måte. Nei. At du skal ta toget, som går da, vi må rekke det toget, her er din ordre, på en måte, det her gjør vi. Og han gjorde alt for at ikke det skulle skje. Jeg vet ikke om han prøvde sånn at hvis ikke vi rakte toget, så kanskje da hadde han muligheten til å ta oss med på hva en andre eventyr han ville at vi skulle dra på, men nei, det var bad feeling på en måte, det greiene der, altså. For meg. Ja. Nei, for det var ikke, det virket ikke som han var liksom, at det var takstmeteret som var problemet her. Det var det nok ikke. Det var fastpris. Ja, ikke sant? Det var Bolt, så det var fastpris, og vi hadde allerede avtalt en pris, så vi kjørte. Så. Hvor mange stjerner fikk han i Bolt-appen? Jeg tror vi bare unngikk å gi han noe. Nei, for det må jeg si selv. Ja, men ja, jeg vet, men jeg orket ikke å dille med at han skulle ringe oss og spørre hvorfor han hadde fått en stjerne og sånn etterpå, og alt det greiene der. Nei, da ville vi bare ikke være med på den leken. Og du har jo gjerne noen nær-døden-opplevelser i... Nei, det er masse nære døden opplevelser i min hverdag, altså. Jeg føler jo litt, du har jo fortalt deg så om han der karen som du gikk bak gata en gang, og så falt henne en sånn isblokk rett bak ryggen hans. Jeg er jo livredd for det, så jeg føler jo nå, i den for jævlig Oslo-vinteren som har vært, så, og alle disse røde flaggene hvor det står sånn, fare for taket, ass. Ja, ja, ja. Så, altså, red flag. Sånn, ja, det er red flag. Bokstavlig talt. Det høres som om den forrige episode, red flag. Men jeg føler i hvert fall at jeg går rundt i byen, og bare sånn, jeg er så nervøs for at det skal falle ned. Så det er litt sånn der, jeg har blitt nevrotisk på grunn av. Det er bra, det. Men samtidig så er det sånn, har du muligheten til å gjøre noe hvis den først kommer? Nei, det er det. Rekker du? For det er sånn, jeg har i hvert fall tenkt på det mange ganger, sånn som jeg har krasjet 100 biler og alt det kaoset der. Men jeg har jo tenkt før at ja, hvis det skjer noe i trafikken, ja, det er ikke noe problem, da bare gjør jeg sånn, og så ordner jeg det. Men når du er i trafikkulykke, så er det bare sånn, og så bare, og så sitter du der etterpå bare, hva skjedde nå? Du blir så tatt på senga, du er ikke forberedt i det hele tatt.
Så når du tenker på at det kommer til å skje, så tenker du det er som en actionfilm, ikke sant? Mm. Nei, jeg har full kontroll, det her ordner jeg. Men når det skjer på ekte, så bare, du må bare være med på the ride, altså. Ja. Og jeg tror det er sånn med de iskrompene. Sånn som han MC-fører som tok backflip over den bilen når han krasjet. Åh, fy faen. Ja, det der er farlige greier. Er det MC du har vært nær døden mest på, eller? Jeg har det noen ganger også. Ja. Jeg hadde en gang sett livet i revy på den skuteren din et par ganger. Lille skuteren, ja. På 50 kubikken. Jeg hadde en gang, jeg hadde en gammel shovelhead som jeg hadde fikset noe i motoren, og så hadde jeg satt det sammen igjen, og så skulle jeg fyre den opp, og så fyret den ikke, og så glemte å sette inn noe greier. Så jeg måtte demontere den igjen, og så sette på det siste, og da glemte jeg å loctite, eller superlime på. Det her gristrynet, det er en sånn deksel som står nederst, og holder liksom olja inn i motoren, blant annet. Og så lå jeg på E18, 120 kanskje, krusa, shorts og t-skjorte. Og så har det her vibrert så mye at det da har løsnet. Og inni her så er det olje under trykk, 100 grader. Så det spruter jo 360 grader rundt denne delen av motoren. Og det er jo basically bare ved siden av leggen min, ikke sant? Så det flyr jo bare frityrolje oppover leggen min. Og på sykkelen, og dekka og vaen, ikke sant? Så det her er dritfarlig. Det her er sånn som James Bond spruter ut bak bilen sin for å få skurkene til å skli av veien, ikke sant? I shorts og t-skjorte. Og da liksom svinget jeg på en bensinstasjon, og det var jo bare et under at ikke det var langt dit på en måte. Og så gikk jeg inn der og spurte om de hadde... Først tok jeg en liten video av at det bare kokte ut av sykkelen, da. Og så gikk jeg inn og spurte om de hadde noe verktøy og sånt, for jeg hadde ikke noe verktøy på den sykkelen da. Og så sa han fyren, ja, så har sykkelen din 19-18, så jeg, hvordan visste det? Ja, jeg følger deg på internett. Så var det, han så akkurat sett det videoen, jeg la det på 10 sekunder siden, han der fyren da. Men det var ikke bra. Nei, det skjønner jeg. Det men det er ikke rart at du har tatuering over hele kroppen da, det er mye sånn frityrolje du skal dekke over fra sykkelen der. Altså, halvparten av det jeg har er jo bare cover-up av den frityrolje. Nei, det har vært mye. Og så hadde jeg en runde. Vi kjørte fra jeg husker ikke helt nøyaktig hvor vi kjørte fra, for vi har hatt så mange sånne langturer. Men det var en sånn 5-6 timers tur. Og det pisset ned. Og så hadde jeg boltene på bakre pullen. Det er sånn, motoren lager kraft, og så er det et sånt belte som går rundt, og som drar bakhjulet rundt, kort fortalt. Og den bakre pullen som holder en reimen, boltene løsna på den sakte men sikkert, men den går jo rundt, ikke sant, så de slår jo bort i det der staget som holder den på plass. Kort forklart, så da kjører jeg 5-6 timer i pissregn, i en sånn regn hvor du bare gir på, du ser ingenting, du må bare prøve å holde sykkelen på veien, og alt du ser er liksom baklyset til han kompisen din som ligger på sykkelen foran, så du bare ser, ok, han legger seg ned, ok, da er det sving den veien, ok, da er det sving andre veien, det er helt kaos da. Og så kommer jeg frem, så har den bakre pullen har 5 bolter, 3 av de har gått så langt ut at de har knekt, fordi jeg treffer det her staget. Så den er jo bare, den er helt wobbly. Det er rett før den har ramlet, liksom. Men altså, hva slags sykler er det du har kjørt på her? Gamle Harley, vet du, gamle Harley. Det er fra første verdenskrig, shit. Jeg tror ikke det er en ny Harley, liksom, som kreperer med på motorveien. Nei, det er fra 70-tallet. Alle Harley gjør det. Det er jo en kjent sak. Ja, det er en gammel 78-modell, gammel Chevrolet. Det er sånn det er. Det er sånn det sykkelgreiene er. Ok. Men for å avslutte spørsmålet ditt, da. Nå kommer du til å bli overrasket. Pokémon-kort. Ja. Det er første gang på lenge jeg har klart å hente inn et spørsmål uten å bare glemme det. Jeg har havnet på Pokémon-kjøret. Ok. Det er... Pokémon er som kunstverden. De der Pokémon-kortene, det er kjente kunstnere som har tegnet de tegningene, og det kommer nye sånn special edition-greier, og det er sjeldenhet, og noen av dem kommer ut i super, super begrenset opplag, og alt i regnene der. Men altså, du er jo... Du er jo en luring, da. For du går jo... Jeg har aldri vært borte at den Pokémon-hypen har vært så jævlig død som nå. Og nå går du inn. Det er jo jævlig smart, da. I 2026, da sitter jeg der. Du går inn og markedet er på bånd. Ja, ja. Ja, ja, ja. Og da sitter jeg på pengebingen i 2026. Åja, dere vil ha Pokémon-kort, ja. Få komme til meg da. Faen. Vent og se. Så der, nå reklamerer jeg allerede for isopokemon.no. Kommer opp i slutten av 2025. Så kommer jeg inn der og sjekker. Det vi kan gjøre da, sånn som en promo, det har jeg alltid ønsket meg, er at du nå iso ser rett i kamera, og så tar du hendene sånn, så sier du sånn, hvilken Pokémon er dette? Gjør det. Så skal jeg lime inn en sånn Pokémon der. Hvilken Pokémon er dette? Who's that Pokémon?
Og så må du riste, og så blinke. It's Pikachu! Oh. Det er alltid en dritt-Pokémon. Det er alltid roppa eller et eller annet sånt. Inte bra. Kanskje vi skal bare brenne rett videre med... Nei, men jeg har et oppfølgingsspørsmål før vi brenner rett videre. Med Pokémon? Altså. Ja, for at hvilken Pokémon identifiserer du deg mest med? Skal jeg svare på ekte? Ja, ja. Charmander. Åh. Ok, vet du, faen, jeg ser, skorpion, ser litt likheten nå. Nei. Ja, men spisse håret ditt er litt som den der flamma på halen her. Den har flamma på halen. Ja. Jeg er skorpion, så jeg er litt sånn, jeg liker folk, men jeg holder det litt unna. Jeg slipper aldri ordentlig på Instagram. Jeg er han der den hodeskalleversjonen av den, som har mistet flammen sin. Sånn der Candy Bone, eller hva faen han heter for noe. Cubone, det er man. Ja. Er det deg? Ja. Kuba har en veldig sørgelig historie. Ja, det er det. Ja. Der har du Roy. Kuba, hun er sånn der... Det er jo skjelettet til den døde broren, eller et eller annet. Ja, det der er ganske... Ja. Shit. Ja. Så, så alt det her ligger jo bak der, ikke sant? Ja, det er så mye sånn historie. Det er så mye liksom myte. Og så er det jo... masse sånne gamle japanske legendekunstnere som har vært en del av det her, så når du plutselig får tak i et kort som bare det finnes nesten ikke i den standen da. Og det er det du ser liksom sånn der alle nå tror jo at den gamle Pokémon-samlingen som de har på loftet fra de var barn er verdt millioner av kroner. Det er jo bare sur, ikke sant? Det er bare drit det folk har, for det er i så dårlig stand. For at de gamle tingene skal være verdt noe, så må det være liksom 10 av 10 kvalitet på det, og det er det ikke. Men mindre du har tatt ut av pakka, puttet det i dobbelt plastikk, og så lagt det på loftet og aldri tatt på det, så er det ikke det, liksom. Det er kanskje en 7-er, liksom. Men er det mye fake shit i den bransjen her? Ja, det er som all kunst. Ja, ikke sant? Alt er det samme. Ja. Og ting blir hypet opp, og er liksom, hypen er ikke ekte, det er ikke noen grunn til at den hypen skal være sånn, men den blir sånn for det. Akkurat nå så er det et samarbeid med Van Gogh-museet i Amsterdam, hvor at alle som kommer på Van Gogh-utstillingen får et Pokémon-kort som er Pikachu med sånn der Van Gogh-hatt, liksom da, så det ser ut som normalt som Van Gogh-stil. Okay. Og de kortene går for sånn 2-3 tusen kroner, og du får det gratis hvis du drar på utstillingen. Så alle de kortene som skal ut på en utstilling er allerede stjert fra det markedet. De ligger ute på Finn.no i bokser, ikke sant? Du kan kjøpe 25 sånne kort i bokser og sånn. Ok. For at det her er allerede ute på svarte markedet, ikke sant? For så det er helt kaos, ass. Det er superinteressant. Men er det mye fake kort, liksom? Er det mye... Ja? Ja, det er det jo. Du må vite hva du ser etter. Du må vite hva du ser etter, ja. Ok. Så for veldig verdifulle kort, så får du... Så kan du sende inn til en sånn... Det er jo kjempedigg å høre på en raping, altså jeg drikker vann, så ikke brus når vi spiller en podcast. For kjempeverdifulle kort, så sender man det til sånn vurdering, og det er en håndfull firma da, som vurderer kvaliteten på det, og også ektigheten i det. Og så får du de banka inn i en sånn svær plastikkloss, med en strekkode, og på en måte en verifisering da, fra et firma som sier det her kortet er i den standen. Og det står vi for, og så kan du liksom da spiker du verdien på det kortet, ikke sant? Da vet du at det her er ekte. Så hvis du har noe som er verdifullt, så må du gjøre det. Du kan ikke bare selge et kort til 50 lapper på Finn, og så bare ingen som aner om det er noe, om det er ekte på en måte. På samme måte som at man har ektighetsbevis på malerier og så videre. Spesielt når ting blir gammelt, så er det jo vanskeligere og vanskeligere å vurdere om det er ekte eller ikke, ikke sant? Selvfølgelig. Det ligger jo helt sykt mye, hva skal jeg si, sånn replikas ut av Basquiat, for eksempel. Ja. Jeg hadde en kompis som også er kunstsamler, da, som hadde fått sånn der verifisering da, liksom Basquiat Foundation, men det var jo bare piss, og han måtte jo grave så dypt som at han måtte liksom kontakte familien til Basquiat direkte for å få sjekke, og da var det selvfølgelig fake. Ja. Men nei, det er... Det skal ikke være lett, altså. Jeg tror det var Madonna, som hadde 3 eller 4 Basquiat-malerier. Hun var jo sammen med Basquiat. Og så når det ble slutt, så bare ga hun det tilbake til han. Så han bare rullemalte de svarte alle sammen. Sykt. Digg at ikke vi satt på de 300 millioner dollarene fortsatt, liksom. Ja, det er... Jeg aner ikke prisen på det greiene der nå, jeg. Nei, det er sinnssyke greier, sikkert. Ja. Titals millioner for mange av bildene. Dollar. Ja, vanvittig. Tenk deg når Lavrans-bildene går for 10 millioner dollar, da. det får vi jo se på. Jeg må gjøre noe syke greier for at det skal skje. Historikken sier at det er bedre å ha investert i Lavrans-bilder enn å ha investert i Bitcoin og Pokémon-kort. I hvert fall nå som alt er nede.
Ok, la oss kjøre vårt andre, tredje, blir det nå da, faste segment, eller fjerde eventuelt, hvis du regner med på isopokemon.no-segmentet. Hva er din favoritt-tatuering? Jeg visste at den der skulle komme. Den kommer. Der er jeg jo virkelig på bortebane. For jeg har jo ingen tatueringer enn så lenge. Det er for dårlig. Det er for dårlig. Og jeg vil bare si det først og fremst, at jeg synes tatueringen er dritkult. Og jeg synes du klær deg veldig, veldig godt. Jeg har litt sånn der... Han der, hva heter han fyren som spiller i, ikke Breaking Bad, men Prison Break. Han der er hovedkarakteren, som er full, altså han ser ut som han ikke har noen ting. Starer han seg genseren og eller liksom bare bretter opp t-skjorta, så ser han bare helt fullt et kart av det fengselet i tatueringen. Det ser dritfett ut. Skal gjerne ha det. Han som har tegnet og laget de tatueringene til den filmen, har vært gjest på podcasten tidligere. Åja? Ja. Fader, det er ikke dårlig. Det er en liten fleks fra siden av deg. Du er i godt selskap her. Det er rått, men jeg synes tatueringer er dritkult. Jeg tror faen ikke jeg hadde passet det. Jeg tror jeg hadde vært dritstøgg med tatueringer. Jeg er rett og slett bare født med en kropp som ikke passer en eneste tatuering. Så det er rett og slett, jeg føler at jeg er litt cursed der. Men og jeg aner ikke hvor jeg skulle starte. Men uansett så synes jeg det er dritkult. Og jeg synes at både tatueringer med en dyp mening er kult, men jeg synes også tatueringer som ikke har en dritt mening og bare er gøy, er helt rått det også. Så... Nei, men skulle jeg pekt ut en favoritt-tatuering på noen andre, så vil jeg si at den der, ja, nå er vi bare inne på det med Prison Break der, den er hisse, det der fengselskartet på hele kroppen der. Jeg vet ikke, er det ekte tatuert på, eller? Nei, selvfølgelig er det. Det er ikke det. Det er en film, det er ikke ekte. Ja. Nei, det er det. Jeg er jo ikke blitt gammel nok til å skjønne det. Det er jo helt riktig. Du vet, alt på film er ikke ekte, skjønner du? Hva faen? Du vet, på Jurassic Park, det er ikke ekte dinosaurer. Åh, sær? Jeg trodde det var i Finnmark, ja. Men ok, jeg har ikke vært der. Vi skal snakke faktisk mer om dinosaurer fra Finnmark i neste episode, men det skjønner dere ikke nå før neste uke, men... Er King Skurk One på besøk, da, eller? Ja, han har vært der tidligere. Nei, han har noen bra konspirasjoner på det, sikkert. Det er en annen King som kommer neste uke. Ok. Nei, det er heftig. Jeg har faktisk en ny favoritt-tatuering denne uka her. Ja. Egentlig har jeg faktisk to. Fordi min favoritt-tatuering nå er jo, som Kong Halvor pleier å si, den beste tatueringen er alltid den neste tatueringen, så det er jo da den tatueringen som jeg tok på mandag. Ja. Hos legenderapper Kimon på True Love i Hønefoss. Mm. Men hva synes du om at Tramp-stampen er tilbake i full form av ISO? Den er ikke tilbake i full form. Nei, men, ikke helt. Jeg synes jo det er jo litt sånn, det er jo litt sånn løkka-hipster-greie mer enn noe annet. Ja. Men for meg så er det sånn, jeg sitter jo med en kunnskap som jeg ikke får brukt. Mm. Så når det er tilbake igjen, ja, det er jo helt perfekt det. Ja. Nå kan jeg endelig bruke ting som jeg har brukt mange år i livet mitt på å lære. Mm. For jeg har jo holdt på så lenge at når jeg begynte så var det tramp stamp, så var det to ganger om dagen det. Ja, ikke så, sant. Tribal og tramp stamp. Ja, faen, det er jo helt, det var melk og brød det. Ja, ikke sant. Det var det gikk i. En overhandlings tribal ble, ja, det ble pizza på fredagskvelden, det. Ja, ja. Så, nei, yes, jeg er fan av at det er tilbake. Det trenger ikke å bli værende så lenge. Mm. Det kan komme innom og hilse på, og så reise videre. Mm. Men det er spennende. Hva skulle jeg si? Min andre favoritt-tatuering denne uka her er... Du skal bruke opp begge nå, ikke spare ditt utover episoden. Min andre favoritt-tatuering, det får dere se i neste episode! Neida. Hvor skal vi runde av det her? Vi kan runde det med at jeg har en jeg kom på nå at jeg har en slags tatoveringsoppfordring som kan bli min nye favoritt-tatovering. Ja. I anledning et svært spennende eksklusivt merch som er gående nå med Oslo Suger. Hvis noen er syke nok i hodet, du kan godt ha tatovert det fra før også, det gir jeg faen i, men hvis noen klarer å vise frem en tatovering at de har Oslo Suger, daven, da får jeg gratis t-skjorte. Da får jeg gratis t-skjorte. Og jeg slipper også veldig, veldig snart en liten new merchline med Rimfrost også. Får de også hver av de tingene som droppes der. Får de to t-skjorter? Nei, det er t-skjorte og noen caps og greier. Får de en t-skjorte og det er en hemmelig ting? Yes! Da! Er det for sent for meg å ta en Oslo-sugertatuering? Kan det være min favoritt-tatuering neste uke?
Ja, det synes jeg. Ja, det er heftig. Ja, nei, men da må dere bare gå inn på denne her internetsiden og kjøpe t-skjorter. Og der ligger også en link til at dere kan sende inn bilder hvis dere har den tatueringen. Rått. Kanskje. Ja. Fett, fett. Oi, oi, oi. Ja, nei, men da skal vi runde av det helvete her med et lite innslag som, som Roy har startet. Ok, ok. Som han har valgt å kalle for en konkret anbefaling. En konkret anbefaling. Jeg vil denne uken, i denne fantastiske spalten, anbefale en film. Og det er en norsk film som heter... Er det en pornofilm? Nei. Er det Ridskolan 2? Nei, det er svensk. Nei, ikke denne gangen. Kanskje neste uke. Vi får se. Men denne uka så er det en norsk film som heter Victoria må dø, som er utrolig morsom. Har blant annet med Leo Ajkic i en av de store rollene der. Så sjekk den ut. Jeg vil ikke si så mye mer om den for å spoile og så videre, men sjekk ut. Norsk film som er morsom, anbefales. Heftig. Heftig. Shoutout til Leo, som dere så på, som dere så på liveshowet vårt i Bergen i fjor. Takk for at du ville komme på besøk på Norges beste podcast. Ja, tusen takk, det har vært en ære, Iso. Jeg gleder meg til å følge veien videre. Jeg føler at jeg har liksom følt deg fra starten av nesten. 100%. Jeg gleder meg til å se hvor det er på veien. Og jeg må jo si at jeg synes det er... jeg synes det er veldig gøy da. Jeg blir litt sånn stolt av det du får til, når jeg liksom, for jeg vet jo ditt potensiale og hvor liksom flink du er og hvor smart ideer du har og hvor godt budskap du har. Så det at jeg ser at det liksom, suksessen matcher, det synes jeg er veldig gøy, for det er mange som gjør det i mange år, og så bare, du får ikke en dritt tilbake, på en måte. Du kan snakke om Van Gogh, liksom, som solgte ingen bilder mens han levde, liksom. Det er ikke så mange kunstnere som har den suksessen som de har når de er, liksom, 20, så vidt, liksom. Ja, nei, men det er koselig at du sier. Det setter jeg veldig pris på, liksom. Jeg gleder meg til ferden videre. Og jeg gleder meg til å se dere ute på internetten neste uke. Hvis dere ikke har gjort det enda, gå inn på den her Oslo Suger, eller hva den internetsiden at Roy har blitt. Kjøp en t-skjorte for meg også. Vi ses neste uke. Kanskje det er en fredag, hvem faen vet. Later! Kjør. Se på den timeren da. Se på timeren. 4, 3. Perfekt. Bra jobba, gutta. Bra jobba. Nice. Tusen takk.